I første omgang så er en hvis-funksjon er egentlig ganske enkelt. Det er kort og gærent et ja-nei-spørsmål, og da er det det å klare å stille det riktige spørsmålet. Som en enkel intro da, så kan vi si at spørsmålet nå er om alder i denne cellen er 67 eller mer, i så fall er de pensjonist, hvis ikke så er de ikke pensjonist. Så jeg ønsker at det bare skal stå ja eller nei her. Så i første gang da, så kunne jeg begynt å skrive hvis, argumentet sier det er logisk test, altså ja-nei-spørsmålet. Så klikker på aldercellen her, større eller lik 67. Altså det er da ja-nei-spørsmål. Og hvis det er sant, svarer jeg ja, da skriver jeg ja. Og hvis svaret er nei, det er ikke mer enn 67, da skriver jeg nei. I utgangspunktet så trenger ikke den vis-funksjonen være mer komplisert enn det. Men det å da hardkode 67 sånn som jeg har gjort her, det er kanskje ikke den beste ideen, så derfor så kan det være bedre å heller ha en egen celle som har den verdien. Så bare for ordens skyld tar det en gang til da. Hvis alder er større eller lik, men så blir det C4 denne gangen. Husk på å trykke på F4 for dollartegn. Det er nå det nye spørsmålet. Og samme resultat. Ja. Nei. Det er en relativt sett enkel hvis-test.